dag. Som de fleste vil vite, har Ungarns statsminister Viktor Orbán nylig gjort et forsøk på å bringe krigen i Ukraina til opphør. Kort tid etter at Ungarn i juli 2024 overtok presidentskapet i EU, besøkte Orbán Kiev, Moskva og Beijing. Og han dro også til USA, dette i anledning et NATO-møte, der han møtte Donald Trump. Under alle disse besøkende møtene har Orbán forsøkt å sondere, drøfte, diskutere mulighetene for å bringe krigen i Ukraina til en avslutning. Orbáns posisjon er tilsynelatende følgende. Altså, han mener at krigen i Ukraina er en trussel mot verdensfreden og ødeleggende for Europa. Og han mener derfor at krigen så snart som mulig må bringes til opphør. Og måten han tilsynelatende mener at, eller tror at krigen kan bringes til opphør på, er at krigshandlingene må avsluttes så snart som mulig, at konflikten må fryses langs dagens frontlinje, og at man deretter må få i gang forhandlinger. Dette er en tilnærming til krigen som minner veldig mye om den kinesiske fredsplanen, som ble lansert kort tid etter at i februar 2022 brøt ut full krig mellom Ukraina og Russland. Man skulle tro at EU og EU-statene ville sette pris på Orbáns fredsinitiativ. Ikke minst siden det nå er åpenbart at Kiev-regimet, det ukrainske regimet, er i ferd med å tape krigen. Det sier til og med vestlige massemedier at Ukraina er i ferd med å tape krigen. Man skulle tro at Vesten, EU og også USA hadde all mulig grunn til nå å forsøke å bringe krigen til en avslutning, slik Orbán forsøker å få til. Men nei, altså EU og EUs medlemsstater har vendt seg mot Orbán og hans fredsinitiativ, og de understreker at Orbán ikke opptrer på vegne av EU som helhet. Typisk er for eksempel uttalelsene til Ursula von der Leyen, leder for Europakommisjonen. Hun har betegnet Orbáns fredsinitiativ som appeasement. Og det er jo et ord som bringer assosiasjoner til Neville Chamberlain og hans forsøk på å inngå fred med Hitler på 1930-tallet. Så det er liksom betegnelse for naivitet og gjette for brutalitet. Men altså, det er tilsynelatende slik da EU har bare avvist dette fredsinitiativet. Så EUs posisjon er tilsynelatende liksom krig til seier, krig til Ukraina har vunnet krigen og tatt tilbake liksom grensene fra 1991. Men samtidig er det jo slik at ingen tror i dag på en ukrainsk seier. Det er ingen som tror på det, hverken i Washington eller i noen europeisk hovedstad. Så det krigen nå i realiteten dreier seg om, er jo bare at fronten skal holde til over det amerikanske presidentvalget
i november 2024. Faktisk virker det som om EU-landene aktivt prøver å sabotere Orbans fredsinitiativ. Et eksempel på det er at EU-kommisjonen og diverse EU-stater har vedtatt å boykotte et EU-møte som snart skal, etter planen snart skulle finne sted i Ungarn. Og man har vedtatt å holde sitt eget utenriksministermøte parallelt med dette ungarske møtet, slik at ingen liksom, vestlig utenriksminister, ingen utenriksminister fra et EU-land skal kunne komme på dette møtet i Budapest. Og det har kommet krav med drastiske tiltak om at man skal frata Ungarn stemmeretten i EU, at man skal innføre økonomiske sanksjoner. Så EU gjør hva de kan for å bekjempe Orbán, Ungarn og det ungarske fredsinitiativet. Etter min mening viser dette hvor svagt og handlingslammet Europa i dag er. Altså, det finnes ingen europeiske ledere som forsvarer europeiske interesser. Så unntaket må jo da være Viktor Orbán, Ungarns statsminister. Krigen i Ukraina kunne ha vært unngått dersom man fra vestlig side hadde vært villig til å ta hensyn til rimelige russiske krav. Og de kravene bestod grovt sett i to punkter. For det første at man måtte beskytte russere og russisktalende i Ukraina. Og for det andre at NATO-baser og eventuelt atomvåpen ikke måtte bringes helt opp til Russlands grenser. Altså, dette var ikke urimelige krav. Og hadde man hatt europeiske ledere som hadde sagt det selvinnlysende, at dette er rimelige krav, vi bør akseptere disse kravene, da hadde du ikke fått noen krig. Hadde du hatt en fransk president eller tysk kansler som hadde sagt at dette er rimelige krav, vi støtter dem, da hadde du ikke hatt noen krig i Ukraina i dag. Og vi vet også at krigen kunne hurtig vært avsluttet. Den kunne vært avsluttet allerede i mars-april 2022, altså da forelå det en fredsavtale som Ukraina og Russland var blitt enige om, og hovedpunkten i denne avtalen var at ukrainsk nøytralitet, ikke noe ukrainsk NATO-medlemskap, og dessuten måtte Ukraina godta ikke bare tap av Krim, men også Donbass. Det var det hele. Men som vi vet, i april 2022 kom den daværende amerikanske statsministeren, Boris Johnson, til Kiev. Han lovet full vestlig støtte til krig mot Russland, og sa vel samtidig at inngår dere en avtale med russerne, får dere ikke noen sikkerhetsgarantier fra oss. Og resultatet ble jo da at krigen fortsatte. Ukrainerne skrotet denne fredsavtalen de hadde med Russland. Så britene Boris Johnson saboterte fredsavtalen, men altså dette skjedde åpenbart i samarbeid med amerikanerne. Men igjen, altså det var ingen europeisk leder som kunne stått opp mot dette. Det var ingen fransk president, tysk kansler som var villig til å stå opp for freden, så krigen bare fortsatte. Så vi har i dag en åpen krig midt i Europa. Det er 100 000, kanskje over 1 million drepte. Det er fare for opptrapping av krigen, bruk av atomvåpen, det er fare for spredning av krigen. Altså, dette er livsfarlig, og det er samtidig en krig som med disse sanksjonene mot Russland og så videre, er totalt ødeleggende for europeisk økonomi, for økonomien til staten i Europa. Tysk økonomi er nesten ødelagt i dag.
Og i denne situasjonen så spør man jo hvor er Tyskland? Hvor er Frankrike? Hvor er Italia og andre sentrale EU-stater? Så hvorfor er det ingen som setter en stopper for denne galskapen? Hvorfor er det ingen som forsvarer europeiske interesser? Den eneste som i denne situasjonen opptrer ansvarlig, altså den som fremstår som en talsperson for fornuft og humanitet, den som faktisk opptrer som en god europeer, det er Ungarns statsminister Viktor Orbán. Så kommer vi til noe som for meg er et interessant poeng. Altså, Viktor Orbán, ungarske statsministeren, han betegnes som høyrepopulist, diktator, og det som verre er. Og Ungarn trues med sanksjoner av EU. Det har landet blitt truet med i flere år nå. Men er det ikke underlig? Er det ikke noe som gir grunn til ettertanke at det er en høyrepopulist som Orbán som er mot krigen og vil bringe den til avslutning? Og det gjelder ikke bare Orbán, høyrepopulisten Orbán, men det er slik tilsynelatende i hele Europa. Altså, i Tyskland så er det såkalte høyrepopulistiske partiet Alternativ for Tyskland, som er mot krigen og ikke vil bruke mer penger på krigen, ikke vil sende mer våpen. I Frankrike er det Marine Le Pen, som også er betegnet som høyrepopulist, som er kritisk til krigen, ikke vil sende mer våpen og penger. Og det er tilsynelatende slik i en del andre europeiske land. Altså, det er liksom høyresiden, den populistiske høyresiden, som er mot krigen. Og det er også slik i USA, det er jo Donald Trump, presidentkandidaten fra den såkalte høyresiden, populistiske høyresiden, som er mot krigen og vil bringe den til avslutning, mens liksom Biden, de tradisjonelle makthaverne, demokraterne og så videre, globalistene, de er alle for krigen. Så det er slik at i dag så er det i sentrum og på venstresiden, og også blant såkalte grønne, vi finner tilhengerne av krig. Det er gjerne der vi finner de mest ytterliggående krigshisserne. Altså et eksempel på dette er jo Tysklands utenriksminister, Annalena Baerbock. Altså, hun kommer jo fra partiet De Grønne. Hun har jo åpent sagt at Tyskland er i krig med Russland. Og hun har sagt at det eneste som for henne betyr noe, er at Ukraina vinner krigen. Så hun er villig til å offre tyske arbeidsplasser, velferden til vanlige tyskere. Hun liksom bare Ukraina vinner krigen, så det er en åpent sagt. Men igjen, altså, vi er blitt oppdratt til at liksom, det er høyresiden, Og særlig den såkalte radikale høyresiden, som er liksom som truer freden, som er for krig, mens liberalere, sosialdemokrater, folk på venstresiden, er mot krig. Men slik er det åpenbart ikke. Den er tilsynelatende motsatt. Det eneste som er mot krig, er høyresiden og særlig den radikale eller populistiske høyresiden. Vel, det er kanskje på tide å avslutte denne videoen, så jeg vil bare komme med et siste spørsmål. Og det er, burde ikke Viktor Orbán få Nobels fredspris for sitt fredsinitiativ, for sitt ærlige fredsinitiativ, eventuelt da delt med den kinesiske presidenten og partisjefen Xi Jinping, altså jevnfør den kinesiske fredsplanen, som er ganske lik det ungarske fredsinitiativet. Så ifølge Alfred Nobels testamente skal altså fredsprisen gis til mennesker som faktisk har arbeidet for fred.
Og det må jo være åpenbart at en person som forsøker å bringe denne fryktelige krigen vi i dag har i Ukraina til avslutning, at vedkommende burde jo være en soleklar kandidat til fredsprisen. Men som vi vet, så har NATO-landene, krigsstaten og den amerikanske skjøtehunden Norge gjort fredsprisen til en hyklersk, la oss kalle det, ja, menneskerettighetspris, altså da i gåseøyne, som stort sett deles ut til såkalte dissidenter i land USA og Vesten misliker. Så det er dessverre utenkelig at Orbán, den gode europeer og fredsforkjemperen, at han skal få Nobels fredspris. Det er dessverre utenkelig. Takk for oppmerksomheten.